Thomas Alsgaard og Elisa Rotterud er jo et team i denne vårens utgave av 71 grader nord, men det går ikke helt på skinnet mellom de to, Jonas. Nei, for i den siste episoden så blir vi vitne til en ordentlig oppheta krangel som er vond. Se på dette. Nei, men det er klart at når man er kald og sulten og sliten, så går det en kule varmt. Det gjør det for alle sammen, det er jo helt naturlig. Unnskyld. Vi kommer til Rjukan, og Thomas spør noen om veien, som jeg synes er veldig stas, for han er jo veldig introvert. Skjedde med Thomas Alsgaard, da? Helt rått. Ja. Og jeg, du tok initiativ, Thomas, så kult. Og det likte han ikke. Og da, jeg vil si, bruke ordet klikka det for han, da. Og han stoppet på og skrek til meg. Bra, Thomas. Hva skjedde med deg nå? Det skjerp seg. Jeg greier ikke å bli mobba. Skjerp deg. Men du er jo... Skjerp deg. Da ble jeg helt tatt på senga, og det bare vokste seg sterkere og sterkere meg, og så ble jeg bare kjempelei meg. Jeg vet jeg er en kjedelig, størselig fyr som snakker lite og ikke viser følelser. Det var på meg som en kompliment. Det ligger jo litt i konseptet da, når vi tråkker på hverandre 24 timer i døgn, og vi er slitne, sultne, kalde sammen, og det liksom, man kommer liksom aldri unna, så begynner ting å gnage etter hvert. Små ting blir, bare vokser seg større og større, så det er klart det går noen kule varmt, og det... Det må du gjøre. Det er unaturlig hvis ikke du gjør det. Thomas, jeg skal bare si at du snapper ikke sånn til meg en gang til, ass. Du finner meg ikke i. Er det greit? Nei, det er det ikke. Jo, det bare gjør det ikke. Jeg blir dritforbannet. Ja, det driter jeg. Nei, det er ikke folkeskikk. Jo, da, det må du tåle. Nei, det tåler jeg ikke. Da snapper jeg tilbake. Ja, det er greit. Jeg hører det nå. Hvordan er stemningen mellom dere to i dag? Hvordan er stemningen? Jo, nei, for jeg synes det har vært den beste Norgesferien jeg har hatt i hele mitt liv. Jeg har hatt det helt rått. Så det har vært et fantastisk eventyr.